Velkommen til min navn, mitt navn Fredrik, og i dag så tilbake med enda en ny episode av De Magiske Øyene, en serie som dere tar utrolig godt imot, og som dere ser ut som digger ekstremt masse. Akkurat nå så har jeg satt på noen charcoal som jeg skal ta og ta ut, som jeg skal ta litt mer oakwood planks, som jeg skal da bare sortere. Hvor jeg har da sortert alt det der. Charcoal, jeg må også da lage meg litt flere sticks, og så må jeg også lage meg noen flere torches, for jeg har jobbet en god del off-kamera. Skal vi se, det er for at jeg skal ta oss gjøre, er å lage slabs, for I need slabs, you know. Ok, jeg trenger vel ikke så mye torches, men det der tror jeg skjønner treng. Ok, det er kjempebra, og så den strømmen der har vokst helt ut, eller har blitt noe enda et stort, herregud, ja. En stor lam. Ikke en, nei, det ble en stor søv, ikke lam, det var lam. Ok, så det som har skjedd her er jo det at jeg har kovret alt sammen inn med det der treeren her, så jeg skal bare ta og kjapt og gærlig bare ta og så smykke opp noen torches her. Jeg er superspent på å se hva som er oppe der. Jeg er utrolig spent på å se hva som er på toppen der. Ekstremt spent også, jeg tror vi skal ta og kanskje prøve å komme oss dit. Men her har jeg gjort den største forandringen av kameraet. Her er faktisk en creeper som jeg har spilt nå. Helt utrolig, sier jeg bare. Her har jeg faktisk tatt og laget en stor træfarm. Veldig uorganisert egentlig, så det jeg skal da gjøre nå er bare å gjør den her så å si bedre. Jeg ønsker ikke at det skal bli sånn megatrær, så jeg må også sette opp en liten sånn en liten linje over her, sånn at det ikke blir megatrær, rett og slett. Nå ser jeg bare på noen korte få minutter her nå, så fikk jeg allerede 34 oakwood, så det er jo kjempebra. Det jeg skal ta og gjøre er å lage en sånn her liten firkant rundt, for å se sånn. Og så skal jeg ta og fylle her med stabs. For da vet jeg hvor jeg skal ta og plassere treet, rett og slett, sånn der. Så det synes jeg i hvert fall er supersmart. Nå blir de her liksom koblet sammen, men nå blir det jo det. Så de står to at for hverandre, skulle du si, så har jeg to mellom. Egentlig så kan jeg bare sette opp sånn her, for de kommer til å vokse. Men jeg synes ikke det er så veldig fint. Så derfor tar jeg bare og lager en liten ordning på det her da, så det kjennes ut sånn her. Og når det kjennes fint ut gjennom hele rekka, det er jeg usikker på. Men jeg håper på det beste. Altid. Håper alltid på det beste. Der og der, da har jeg fått tatt og laget av det mønstret mitt. Da sendes det sånn her ut bortover dit da. Jeg må også smykke opp noen torches og sånn og hele pakka. Åh, det er et eple. Nice. Du kan mer lys, så har du ikke fortere sånn ting til å vokse, så det er nydelig, rett og slett. Så da vokste hele pakka, og det her må jeg seriøst gjøre en gang, og nå går jo sola ned, og hele pakka, nu. Jeg skal se om jeg får fullført det her, eller i alle fall fått gjort det sånn som det her. Og der da også det faktisk gjennomført, så det er supert. Nå har jeg gjort ferdig to rad, og resten skal jeg ta og gjøre litt off-kamera. Jeg er ikke særlig giret på å stå og kun gjøre det der på kamera akkurat i dag, for i dag så har vi en god del ting vi skal faktisk ta og gjøre. Oi, hør han du, hør Oslo-gutten, i dag skal vi gjøre, ja. Men det jeg har tenkt å gjøre selvfølgelig, nå lyser på en creeper, det er jo ikke meningen, da er jeg for dårlig lys. Da har jeg satt opp for lite torches, for nå respawner jo, og steik en spider og hele pakka. Skal bare ta og samle inn alt av frø og sånt som er her. Dette burde egentlig vekse ut igjen en gang.
bare alt sammen. Mens vi får tak i litt rønne bein fra denne skritten der, så har det ikke så bra til å si. Åh, satan er perka deg, kurva i sukka bet. Der kom jeg, vet du. Kjempebra. Der, der, der og der. Da er det ferdig. Herlig, da er ingen mer. Nei, supert. Da kan jeg bytte på kuen. Men denne skritten her, vet du, jeg ser den. Hallaballa. Åh. Oh. Åh, oh, au! Nå kommer han. Han skjøt før jeg kom ut igjen med den der. Men jeg tok igjen. Det er jo nydelig, for da får jeg også ben. Eller bone meal. Tar det på dem som begynner å bli ganske så å si ferdig. Sånn som de her, for eksempel. Tar på dem, og så harvester dem, som heter så mye på engelsk. Da høster jeg inni der. Som da heter på norsk. Litt norsk-engelsk, det er også ganske bra. Da får dere også lært dere litt her. Så det er masse å hente fra Minecraft, folkens. Masse å hente ifra. Der! Hvor bra, hvor herlig. Da skal jeg få til seg å bruke nesten alt her på kuene. Få parre og få enda mer, for jeg trenger lær, og jeg trenger mat, og jeg trenger hele pakka. To, og så har vi noe mer da. Har vi noe mer da? Oi, sånn, har datta ned. Nei. Ok, det er jo kjempebra. Nei, ikke gå ned. Ha ned. Der da. Sånn, jeg var sikker på sånn til å gå ut til. Men det har respawnet en skeletten, ja. Hva er det? Og det er jo ikke bra i det hele tatt. Og det har respawnet en creeper. Det indikerer bare at jeg har for lite lys. Halla bala! Eller halla bala, kompis! Halla! Men det er jo egentlig ikke så... Oi! Ja, nå har vi tog for mat. Men det er jo egentlig ikke så veldig mye for meg å ha gjort akkurat her på meien akkurat nå, unntatt den farmen der. Så kanskje skal jeg ta og stikke til en øya her i dag. Jeg ser at vi faktisk har nok... vi har nok tid til å gjøre det, er det faktisk, så det tror jeg faktisk vi skal ta og gjøre. Og ta og bare springe rett over til, eller ikke springe over, men ta og lage en liten sånn bru over dit. Og nå har jeg et halvt i venn, og jeg har ikke noe mat. Åh, herregud, hvordan skal jeg gå med meg, Fredrik? Hvordan skal det gå, så jeg bare har vært to appler da. Om det er sånn, det er alt veldig, ja, men det tror jeg ikke heller. Her også er noen greier. Åh, er det noen kister og sånn der? Nei. Jeg har lyst til å få ting, jeg har lyst til å ha noe, jeg har lyst til å være på noen spennende eventyr et eller annet, men det er så langt til ting. Det er jo 100 000 millioner en mil unna. Det er jo helt på trynet, vet du. Men, jeg har heller for meg, så har jeg faktisk appler som jeg kan ta oss i bruk. Så da tar jeg oss og lager meg søv, og så skal jeg lage meg enda flere slabs som jeg skal komme videre med. Og det er også så lite ressurser, jeg har funnet to av dem som jeg lager liksom... Så jeg laget en saks med. That's it, liksom. Så, men det blir artig. Det blir spennende. Jeg skal ta meg på meg, for jeg skal spise på alt sammen når jeg føler for det, egentlig. Jeg bare skiter alt andre. Men jeg skal komme oss bort dit. Det var det vi sa. Jeg lurer på om jeg skal heller ta og lage sånne bruer og sette opp en stor sånn minecart-greie etter hvert. Men om jeg skal ta og bygge derifra, eller om jeg skal bygge... Ja, må jeg bli det. En ordning hvor jeg tar og gjør det herifra, ja. Kjø. Så om jeg gjør det herifra, så tror jeg jeg skal ha svelme og si ass. Nei, jeg tror ikke jeg er der. Vi tar og prøver herifra. Så kjenner jeg meg rett, så jeg må sikkert ha dette ut. Men jeg håper i alle fall ikke den gangen her. Oi, står det en creeper i den skeletten? Det står faktisk en creeper på toppen her, og jeg visste det var et eller annet som surte seg der. Nå skal jeg bare komme videre innover. Der, målet mitt er nå bare for å komme meg egentlig til den under 3, 4 og 5. Det er så, åh, det er spider her, det er pakket jo. Åh, fytti katta, den her går sånn akkurat ikke heller. Og så her, og nå begynner det å vise frem litt den øya her nå. Her er en øy, der er en liten øy, og der er en øy, det er jo kjempestilig. Så, det vi skal gjøre nå, det er at jeg tenkte å lage en liten, på en måte, inngang her, hvis det tar oss i mening. Der stopper jeg der, og så tar jeg 1, 2, 3, 1. Og så skal jeg prøve å lage en liten inngang her, så å si. Men skal vi se om jeg får klare å komme opp her da. Får se hva som er her. Oi, der er spideren da. Der har vi spideren. Au, der kom han. Der latt han ut. Kjempevartig. Ok, så da skal jeg prøve å komme opp selv her nå. Det er jo det som er liksom det utfordringen her nå. Ja, det ble en liten utfordring. Det var det jeg visste. Så da må jeg faktisk ta også gjøre sånn som det... Sånn som her. Jeg skal ikke prøve heller å gjøre alle noen mønstre her. Men da klarte vi det. Det er obsidian av midten, ja. Vi har jo ikke diamond.
kødde, er det opp siden her i midten? Å, herregud, tuller du? Men her har jeg fått to søva, tre i alle fall. Det er jo kjempebra. Nå har jeg søva, så det der trenger jeg egentlig ikke. Det er veldig gratis mat, men det blir jo ikke. Jeg kan ta, faktisk ta vare på sånn her i stedet for. Å, tuller du med meg? Tuller du virkelig med meg? Jeg som håpet på at det var noe skikkelig spennende her, men så står jeg obsidian der. Nei. Nei. Halla, creeperen. Halla, brysjen. Halla, brysjen. Nei. Du er ikke der, ja. Supert. Skjønner jeg under, da. Og så er obsidian. Nei, jeg vil så ha den tingen der. Fy flate, altså. Jeg vil så ha det som er inne her. Jeg vet ikke den inne her. Jeg vet det. Oppgitt, sier jeg bare. Oppgitt. Virkelig. Det må jeg ta og gjøre. Jeg må ta... Jeg blir sitert. Ja, men i hvert fall vi kom oss hit da. Det er jo en stor, stor seier i seg selv, for å si det sånn. Så... Yay! Vi kom oss i hvert fall opp dit. Det er jo kjempebra, men jeg har vært litt skuffet egentlig. Men det er jo, skulle du si, en stor framgang. Neste blir jo egentlig der eller der. Det tror jeg nok vi skal ta og gjøre i neste episode. Det er ikke sånn superstor, ja. Åh, Iron, yes, det skal jeg ta og finne og ta og hele pakka. Yes, åh, nå er jeg glad. Nå er jeg kjempebra. Nå skal jeg ta og fullføre den her også. Det blir kjempebra. Jeg har også lyst til å få til noen livestreams fra den øya her også. Så det er kjempe å komme garantert på YouTube. Jeg vet ikke hva man skal gjøre på Twitch, siden det er en liksom på en måte en YouTube-serie. Men vi får se, det blir spennende. Jeg tror det her kan bli veldig, veldig, veldig bra. Nå vil ikke den her heller gå vekk eller, så det er noe så. Men ja, det er sant, det var jo en superspennende episode, spør du meg. Det var jo kjempeartig, der du har vokst ut. Nydelig, det her er produksjonen. Her går det jo, så det er synd da. Fy flate, altså Ull og Fredrik og Ulla. Sitter og... Fjaser. Så det er nydelig, retten og sletten. Så da tenker jeg egentlig vi tar og avslutter for den gangen her, da. Tror jeg vi tar oss og gjør. Så gleder jeg meg supermasse til neste episode allerede. Så da må jeg si tusen takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp til gjerne, og kommenter så gjerne, og abonner på kanalen hvis du ikke hørte fra før. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i overmorgen med en ny video. Ok. Ha det bra.